President, det overrasker meg at statsministeren på gjentatte oppfordringer til å si hva regjeringen vil gjøre for å redusere klimagassutslippene, skylder på andre. I motsetning til dagens regjering, som har gjort strøm dyrere og bensin og diesel billigere, så har det vært viktig for Arbeiderpartiet å føre en politikk som bidrar til lavere utslipp. Blant annet i jernbanesektoren, der vi økte investeringen med over 400%. I klimaforliket 2012 så var alle partiene på Stortinget, bortsett fra FRP, enige om at Norge innen 2020, altså om 4 år, skal kutte de globale klimagassutslippene tilsvarende 30% av Norges utslipp i 1990. Statsministeren avlyser nå klimaforliket for 2012, og i regjeringen sitt forslag til statsbudsjett så står det at norske utslipp er høyere og at de vil fortsette å øke. President, er det vanskelig for statsministeren å ta lederrollen for en mer offensiv klimasatsing og initiativ for et nytt klimaforlik, når det, som hun selv sier, er vanskelig å stå på for klimaet i en regjering hvor noen ikke er så opptatt av det? Statsminister Solberg. President, samferdselsdepartementet kan nå vise at med de vedtakene vi har gjort, så ligger vi langt foran det Arbeiderpartiet foreslo på jernbane i sin nasjonale transportplan. Dette er jo et av de områdene vi virkelig har satset mer penger på. Det er nesten så mye penger at det kan bli en utfordring å bruke de fornuftig til neste år, med de satsingene som nå gjøres etter forliket på Stortinget. Vi har økt klimateknologifondet, som Arbeiderpartiet ikke ville øke mer da vi forhandlet med det. Jeg har fordelen av å sitte til 2 klimaforhandlinger, og jeg har aldri opplevd Arbeiderpartiet som fremoverlent. Jeg har opplevd de tilbakelent, ikke villige til å gjøre mye på disse områdene. Mest opptatt av at vi skal gjøre mye ute og lite hjemme. Det er den min opplevelse av å sitte og forhandle 2 klimaforlik med Arbeiderpartiet. Denne regjeringen har ikke avlyst 2020-målene, men vi har sagt at de er vanskeligere nå fordi at vi ikke har på plass de tingene vi var enige om i forliket i 2008, blant annet fordi at den rød-grønne regjeringen ikke gjennomførte alt det de skulle gjøre.